Gode landsmøter. Hvor mange som sitter i fengsel? Det er til enhver tid politisk bestemt. Det har kriminologen Nils Kristi sagt. Og det høres jo litt rart ut. Folk har ansvar for sine egne liv. Når Nils Kristi likevel har litt rett, så er det fordi de politiske veivalgene vi tar, de er med på å forme det samfunnet som folk tar valgene sine i. Se på hvem som sitter i fengsel. 4 av 10 ble mishandlet i barndommen. Nesten 7 av 10 de har bare ungdomsskolen som høyeste utdanning. Nesten 4 av 10 har vokst opp i familier med rusproblemer. Bare 3 av 10 var i arbeid. Så det er et ganske tydelig mønster i hvem det er som tar kriminelle valg. Eller for å sette det på spissen, gode landsmøte, de som spilte fiolin som barn, de sitter sjeldnere i fengsel som voksne. Vi skal være beintøffe mot kriminalitet. Vi skal ha et sterkere og mer tilgjengelig politi. Vi skal ha mer ressurser og flere soningsplasser i Norge. Og gode landsmøte, vi skal være minst like tøffe mot årsakene bak kriminalitet. Ulikhet. Utenforskap, mangel på muligheter, som Jonas snakket så godt om i sted. Det handler altså om å skape innenforskap, hvor ungdommer som da opplever at de ikke blir møtt med forventninger hjemme, de skal møtes med forventninger av samfunnet. Ungdommer som opplever at det er ikke voksne i deres liv som setter grenser, de skal oppleve at vi setter grenser. Og ungdommer som trenger et fotfeste i sunne miljøer, de skal vi støtte inn igjen i samfunnet. Og gode landsmøte, det handler ikke om å være snill. Det handler om å være smart. Det gir disse gode liv, og det gir oss trygghet. Og trygghet, det er mer enn politi. Men trygghet, det er også politi. Vi har på Stortinget foreslått mer penger til politiet og blitt nedstemt. Mer tid til gjennomføringen av politireformen og blitt avvist. Vi har lagt vekt på innholdet i politiet, og ikke bare struktur og organisering og organisasjonskart. Og selv om regjeringen har styrket Justisdepartementet med en halv bokstav, fra Anundsen til Amundsen, så har justisministeren fra Fremskrittspartiet ikke evnet å ta tak i disse problemene. Vi kommer til å ta kampen mot kriminalitet, og vi kommer til å ta kampen mot årsakene bak kriminalitet. Og da trenger vi et regjeringsskifte for å få det til. Så gode landsmøte, vi er nødt til å ta en kamp til. Vi har opplevd terror tett på oss i Oslo og på Utøya. Vi har sett den blant annet i Stockholm, i Paris og London. Terror er noe som ikke bare truer liv og helse. Det truer hele vår måte å leve på. Og det er ikke mulig å lage et samfunn der vi kan avverge, oppdage og forebygge alt. Men det går an å gjøre mer enn i dag. Og jeg vil særlig legge vekt på 3 ting. Forsvar og politi må samarbeide mer. Politiet må trene mer på katastrofer og terrorscenarier, og vi er nødt til å få opp evnen vår til å håndtere kriser i det digitale rom. Vannforsyning og elektrisitet og kommunikasjon, alt dette her har blitt mer sårbart i takt med økt digitalisering. Det må vi ruste oss mot. Etter 22. juli så ville vi ha alle fakta på bordet. Vi fikk svarene, og de var brutale. Beredskapen var ikke god nok. 6 år senere så er den fortsatt ikke det. Sentrale objekter er ikke sikre. Beredskapstroppen har ikke båt. Politiet har ikke kjøpt helikopter. Ingenting er gjort for å få på plass regionale treningssentre. Og ingen penger er satt av for å bygge et nasjonalt beredskapssenter for politiet. Og i motsetning etter tiden etter 22. juli, så står ikke åpenheten lenger i høgsetet. Vi ba om en kommisjonsrapport som skulle være usminket og ærlig, mens Høyre og Fremskrittspartiet, de velger å holde situasjonen skjult og hemmelig for folk.
Ifølge riksrevisoren selv så er det, og nå siterer jeg, for å forsvare departementets og forsvarets forsømmelser. Og det gode landsmøtet er uakseptabelt. Vi har blitt hardt rammet en gang. Vi vet hva som står på spill. Vi kommer ikke til å hvile før beredskapen er sterkere og tryggheten har økt.